Hello. Får jeg klart å synge? Men, i spillet Welcome to the Dungeon. Så, kan du spille som en helt. Vi har Rogue, Mage, Warrior og Barbarian. Men det er en liten hake. Ja, for du spiller ikke en av disse. Nei, alle rundt bordet spiller en av disse. Så det er ikke sant, du er den og er den liksom. Nei, nei. Vi er alle Magen. Det som skjer, det er at vi skal inn i en hule. Her går den etter hula, som viser hvilke monster som finnes. Nå er vi da Mage, så det betyr at vi har våpen. Våpen og magi. Tilfellet her, så har vi da Demonic Pact, Holy Grail, sikkert nyttig, Wall of Fire, Polymorph, Omnipotence og Bracelet of Protection. Noen gir da mer helse, mens andre gjør det at du kan ta et monster uten problem. Ok, skal vise en tur. På min tur skal jeg ha to valg. Si pass, eller trekke et kort. Trekke et kort. Jeg ser på kortet. En femmer med de kronene oppe i hjernen der. Og da kan jeg se på våpenen her. Er det noe som kan slå den femmeren automatisk? Nei, sikkert ikke. Men vi har Polymorph, kanskje jeg kan bruke den. Så den legger vi i hula. Neste spiller, du. Trekke kort. Ok, du ser denne. Forresten, det er kun du som ser kortet. Jeg ser ikke kortet. Du ser da ikonet. Ok, har du Holy Grail? Det har du, så den kan du ta uten problem. Okay, du legger den i hula. Det er min tur. Trekk en nytt kort. Det er tilfellig samme som du fikk, men jeg visste ikke det er det. Men dette går ut av hula. Så tar jeg med meg Holy Grail. Du kan velge fritt blant de seks kortene her, hvilket det går ut. Så er det din tur, og du tenker at, åja, nå gikk Holy Grail ut. Så du trekker et kort. Oi, oi, oi. Har vi noe til å ta dagen med? Sikkert ikke. Så du tør ikke ta det selv, derfor kan du ta det ut, men da må du ta med ditt utstyr, for eksempel Demonic Pact. Oh, men kanskje jeg trengte det. Ok, jeg tar etter kort. Ja, vi legger en oppi der. Din tur, trekker kort, igjen. Oh, en syver. Den tør du heller ikke møte, så du legger den der og tar med den. Det er min tur. Jeg sier pass. Da må du gå inn. Du må møte alle monster som ligger i hullet her, med det utstyr du har. Da ser vi. Du har en firer. Oi, nei, det var ikke noe, men du har kanskje noe egenskap du kan bruke. Men så enkelt er det. Hvis du overlever, så får du et poeng. Hvis ikke, så mister du et liv. Og hvis du mister to liv i løpet av spillet, så er du ut av spillet. Eller så er det bare som at det er to poeng. Det er sikkert det. Så dette er et veldig, veldig enkelt push-up-lagspill, hvor du trekker kort, ser om du skal ha det i hula eller ut av hula. Men hvis du trekker kort, så kan andre lande sitt pass før din tur igjen. Så med en gang du sier pass, så er du ut av runden. Og da får du ingen poeng, men da er du i hvert fall trygg, i det minste. Så det er sånn, trekker du kort, så er du med. Hvis ikke, så må du gå ut. Se, når skal du trekke det ut? Og det er veldig, veldig artig spill, det er så enkelt prinsipp. Og du ser jo på kortene som du legger ned her, du vet din mengde kort som er der, så du kan bruke det som er igjen, og den kunnskapen du har til å brenne sannsynligheten for hva som er oppi der. Og så må du se på hva de andre tar ut. Kanskje de vet noe som ikke du vet, kanskje de bare lurer deg. Det er sånn, det er så mye i så lite spill, og det var gøy, og i tillegg så har du flere typer helter. Markeren er kanskje den mest kompliserte, for han har sånne spells som kan påvirke ting. Mens krigeren er veldig rett frem, han bare tar noe. Så jeg synes det er et kult spill, rett og slett, for 2-4 spillere. Det er ikke så kult med 2, det er best med 3-4, det er det. For der har du litt mer runder rundt bordet, men det er skikkelig, når skal du trekke det? Og jeg synes det fungerer veldig gøy. Det er en veldig enkel anbefaling for meg, og du ser også, det er Seal of Excellence fra The Dice Tower, så de har det er flere som går god for det i hvert fall. Men, welcome to the dungeon! Kult.